Ole Christian og Torsøgje. Ja. Orsens uverksteder tveisnettelig. Hjertelig lukke. Takk for det, takk for det. Hvordan føles det da? Jo, det føles størst. Det er et ordentlig knapp å få. At nå, ja, faktisk, nesten 20 år. Så vi startet så fyrtøkken opp, men som jeg har sagt her i dag, det er et helt klapp til min, men 18 for meg, standard ikke av folk, som har hjulpet meg å gjøre til. Det er bare større folk, familie og konen. Så at utan det har hjulpet når man finner her, så er det vel ringt. Hva kan en uverksteder som du bruker den heiren til og ble nevnt Orsens uverksteder? Ja, for det første så er det en virkjenning for det arbeid man har gjort. Det er en bostad, jeg lukker som vi er herifra, og jeg vil si at det er at det gjør tingene lettere, tar man nå for i gang med nye prosjekter, beide nye årene og det kommende årene, at man finner sånne høyer som heter. Det er ganske folk trygg på at du kommer en idé. Ja, det er absolutt kan ha nekka til å gjøre, at da man kommer og hvordan kan det ut luftna, at det er ganske mer vekt i det nå, at det kommer fra en Orsens uverksetere. Men vi må se, det er også som sagt, altså bare et herreklapp, og det er alltid godt å få herreklapp, så at ut i privat vinne, og tar man uverksetere, så kjenner man ganske morligt her at det er ikke alt som gång som man atler, og då er det stort litt at få et svar som heter. Du har en fyrtøkke som du selv sier, du starter for 20 år siden. Hva i tøyselt er det at du fyrtøkke tekst vi? Ja, hon det är en fyrtøkke som faktiskt framlägger tech och trotcher. Vi säljer det tech som vi arbetar vi. Som säljer på här i Färjön, men vi säljer det i London. Vi exporterar det en tjej i Imsland och säljer det samma som 500 handlar runt omkring och i hemmen. Hur ska det feiras? Er det också vi startfolk nu eller vid det hemma vid konene? Det är en blandning av möjligen. Vi färgar i alla fall äta nu och så tackar vi därifrån. En affär, hjärtligt lucka och tack för samrådet. Tack för det.